Hei, jeg heter Jørgen Aukland, Team Extra Personell. Jeg en Vaseloppsvinner. Hei, jeg heter Anders Aukland. Jeg en Vaseloppsvinner. Du? Kanskje han blir fått brød seg neste år nå, mesterskapsvis sesong. Det en sesong man kan glemte fort litt om å gå, for eksempel. Kanskje han blir fått brød seg neste år nå, mesterskapsvis sesong. Det en sesong man kan glemte fort litt om å gå, for eksempel. Kanskje han blir fått brød seg neste år nå, mesterskapsvis sesong. Det en sesong man kan glemte fort litt om å gå, for eksempel. Mange løp, så det ja. Den gangen jeg stilte opp i Vaseloppet, så heit ikke jeg ut på en brua nå. Så hei, ditt jeg ut på den brua nå mer. Det har vært veldig artig å få prøvd seg neste år nå, mesterskapssesong. Det en sesong man kan glemte fort litt om å gå, for eksempel. Det har vært veldig artig å få prøvd seg neste år nå, mesterskapssesong. Det en sesong man kan glemte fort litt om å gå, for eksempel. Det har vært veldig artig å få prøvd seg neste år nå, mesterskapssesong. Det en sesong man kan glemte fort litt om å gå, for eksempel. Mange løp, så det var det. Den gangen jeg stilte opp i Vaseloppet.